Tufte. Men da skal vi ha en annen vinkling. Vi skal se på samme problem, men modellere det på en annen måte. For som sagt, det vi gjorde i øving 2 var også Tufte. Men da hadde vi en tabell, og bare gitt her er tabellen, her er tallene. Det var den ene hovedmåten, og da sier vi at dette er basert på historiske data. Da har vi historiske datametoden. Og så gjør vi forsyning med samme oppgave en gang til med Tufte. Men nå har vi en helt annen approach, helt annen modellering og tilnærmelse til samme problem. Og da ser vi på en måte på likhetene og ulikhetene mellom de to hovedmåtene å finne vekta på. Enten ved historiske data, eller av og til kan vi også gjøre en matematisk modellering. Og har vi matematisk modellering, så snakker vi om en formel. Det er vekta P som har en formel. Greit. Så fikk jeg en veldig bra kommentar til. Jeg er helt enig at denne øvingen her nå, øving nummer 2, som vi heldigvis er ferdig med nå, den er 35 sider. Så det var enormt lang. Men husk på at løsningen skal bare være kort da. Men jeg er enig at den var litt lang, og beklager det. Jeg vet at dere også øvinger både i mikro og SM200 og sånne ting. Så jeg ser nå at øving 3 da, som vi skal se på, den er bare 21 sider, så den er betydelig mindre da, sammenlignet med det andre. Så vi tar selvkritikk på det, og takk for tilbakemeldingen. Veldig bra at dere sier fra om slike ting, for da kan Iambo-ringe justere oss. Dere vet at Iambo-ringe, vi er lytte og gjør justeringer slik som dere sier. Da går vi tilbake til side 146 i kompendiet. Alle slår opp der. La oss igjen se på en forsøk. Hva er sannsynligheten for x lik 3 suksesser ut av 5 forsøk? Altså at vi ser da på at vi tar for eksempel 5 straffespark, kan det kunne for eksempel vært, og 3 av dem går i mål. Og da tar vi en sånn visualisering som dette her, og tar en liten visualisering som dette her nå, der vi har n lik 5 forsøk, og av de 5 forsøkene så skal det være x lik 3 suksesser. Og så skårer jeg på 3 av 5 straffer. Og hvis vi ser det her som en urne da, eller det vi kan si, det er at det her er at vi repeterer en Bernoulli-forsøk. Da må vi bare skrive det som en kommentar. N lik 5. Vi har også tatt 5. Vi repeterer 5 Bernoulli-forsøk, og såkalt Bernoulli-trials. Det er å bare ta ett forsøk da. Ett straffespark er en Bernoulli-trial. Det er mål eller ikke mål. Det er ingenting, du får ikke et halvt mål i fotball. Bernoulli-forsøk. Og det kalles altså Bernoulli-trials på engelsk. Og når vi gjør noe, vi gjør noe å repetere 5 slike, og det kan visualiseres, og det er eksperimentet. Eksperiment. Da har vi eksperimentet der nå, og det bruker vi å visualisere med en urne. Slik at vi har her nå, la oss si at det er 90% sannsynlighet for at du skårer, jeg vet ikke hva det er, men det er ganske stor sannsynlighet for å skåre på straffe da. Så det betyr at du har her, jeg tenker å skrive urna 2 ganger, men det er ofte så visualiserer vi det, visualiseres med urne. Og en kommentar. Det er ikke urnemodellen i tradisjonell forstand, vil jeg påstå, i denne situasjonen her. Hvorfor ikke? Hvis vi har at P-en er 90%, for eksempel, at du skårer i straffe, hva er sannsynligheten for at du bommer på straffe? 10%. Så hvis vi har noen... Hvis vi har en del med sånne suksesskuler nedi her, som er grønn, så er de ganske stor. De er 90% da, for eksempel. 90%, og dette her da er 10%. Det er bommekulene. Så hvorfor er ikke dette her urnemodellen i tradisjonell forstand?
Riktig. Det ikke lik sannsynlig for forskjellige utfallene, ja. Veldig bra sagt, veldig presist sagt, og det vi kan også si litt mer upresist, kulene ikke like stor. Så her ikke kulene like stor. Så det ikke den tradisjonelle urnemodellen som her, men vi visualiserer det at vi har to typer kuler nede her. Store kuler og små kuler. Så poenget at det er godt å visualisere det, men det ikke den vanlige tellingen, så vi kan ikke bare si i denne sammenhengen alt er gunstig på antall mulige. Her kan det ikke det. Så, og vi kjenner bare sannsynligheten for suksess. Og da ser vi her nå at hva er sannsynligheten for x lik 3? Det betyr 3 av 5 i dette tilfellet. Jo, da vil jeg påstå det at det er sånn som dette her. Jeg bare skriver noe litt enkelt i, sånn som tal. Sannsynligheten for suksess, suksess, fiasko, fiasko, eller suksess, suksess, fiasko, suksess, fiasko, eller, og så videre, helt opp til fiasko, fiasko, suksess, suksess, suksess. For det er mange måter, det er faktisk 10 måter å score 3 mål på, av 5 straffer. Du kan score på de 3 første, og bomme på de 2 siste. Du kan score på de 2 første, og så bomme, og så score, og så bomme. Og så kan du bomme på de 2 første, og score på de 3 siste. Så du har altså, hvis du teller litt etter da, så ser vi at vi faktisk har her 10 måter å gjøre det på. Så det er 10 måter å score 3 straffer av totalt 5 mulige. Og da ser dere at vi har her nå. Ok. Dette her, jeg tar og eller? Det er eller dette her, ja. Det er helt rett. Det er eller. Karlakse, og vi har antatt uavhengighet. For vi antar uavhengig. Uavhengige straffer. Uavhengige forsøk. Og et forsøk, et eksperiment, er å skyte straffe, for eksempel. De er uavhengige straffene, det antar vi. Ingen psykologi i det bildet her. Så hva skal vi oversette eller med til matematikkspråk? Hva slags matematisk operasjon tilsvarer eller? Pluss, ja. Så det er det samme som, da bruker vi den spesielle addisjonssetninga. Og addisjonssetninga sier at eller er pluss. Så det blir P av den karen der, S, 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 F, F, pluss. P av S, S, F, S, F, pluss. Prikk, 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 prikk. Helt opp til den siste, som P av F, F, S, S, S. Da har jeg benyttet meg av det faktum at straffesparkene anser vi som uavhengige, forsøkene uavhengige, og da ser vi at å få 3 av 5 er 10 måter å gjøre det på, så vi må summere 10 sånne karer som dette her. Neste. Men dette her, kan vi si, innad her så er det S, S, S. Det er og som er inni her nå, kan vi si. For det her er egentlig og som er inni her. Er dere enige? At det her er samme som første straffe, skåret, og skåret, og skåret, og fiasko, og fiasko. Så internt her er det og. Så inni her er det og, men der er det eller. Men her er det og. Så internt her kan du si at det er og, mens det her er eller. Så eller-greia, forklare den. Men den interne ågen da, hva som skal bli her? Sier det åg intern, hvis vi skal finne p-en av den der, hva gjør vi? Gange, ja. Så da blir det, sannsynlighet for suksess blir jo 3 av den der, i tredje, og så 1 minus p i andre sånn som tar, for det er 2 failure. Neste. Jo, men vi har 3 straffer her, men for det er rekkefølgen.
blir jo den samme størrelse. Så vi ser at det blir tre straffer her av p I tredje, 1 minus p I andre. Så ser vi på en her. Det kan så 1 minus p, om du vil, I andre, og så p I tredje. Men så bruker vi oss det faktum at 7 ganger 3 3 ganger 7. Så da spørsmålet, hvor mange sånne, så ser vi at leddet her, det samme som det leddet her, det samme som det leddet her. Og hvor mange måter var det å få 5 av 3 på? 10. Så det her bare 10 ganger p I tredje, 1 minus p I andre. Ser dere det? At det her kan da skrives på formen antall kombinasjoner ganger sannsynligheten for hver kombinasjon. Så la oss fortsette med det her. Fortsette her. Det her antall kombinasjoner ganger sannsynlighet. P av mulig sekvens. Men det her tilsvarer situasjon 3, som vi har sett på tidligere, fordi at vi har at rekkefølgen betyr ikke noe. Om vi skårer på de tre første eller tre siste, eller skårer litt, litt blanding her og der, det betyr ingenting. For at vi bare interessert I å ha 3 av 5. Så rekkefølgen betyr ikke noe. Vi bare interessert I hvor mange mål vi skårer. Så rekkefølgen betyr ikke noe, og vi legger, vi har med tilbakelegging, der vi har uten tilbakelegging, og da tilsvarer dette her situasjon 3. Siden sannsynligheten P uendret etter trekking, så tilsvarer det uten tilbakelegging. Fordi at vi sier at suksessannsynligheten 90%, den uendret, og det tilsvarer uten tilbakelegging. Så det tilsvarer situasjon 3, så dette der det antall kombinasjoner da 10, nei, 5, 3, ganger p I tredje, 1 minus p I andre. Da vi ferdig. Sånn. Den treeren her, blir den treeren der. Og da dette svaret. Oi, sånn. Der. Tre suksesser av totalt 5. Tre straffer går inn av 5. Da blir dette svaret. 3 av 5, så dette svaret her nå. Da har vi regnet på dette her, og vi har brukt både addisjonssetninger og multiplikasjonssetninger. Fordi at vi har eller, for vi har 10 måter å gjøre det på, så en eller blir pluss. Og en gitt sekvens her, vi repeterer forsøket, vi repeterer Bernoulli-forsøket. 5 ganger, vi får 5 straffer. Så da det score, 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 fiasko, fiasko. Så det andre måten å gjøre på, så det blir sum av produkt. Og hvor mange vi får her? Jo, vi får 10 måter å gjøre det på, og generelt så kan det skrives som, sånn som dette. Og det gir oss en motivasjon til å definere følgende hvis alle slår opp på seg 149. Så slår alle opp her, definisjon. Så det var det vi kallte, jeg husker ikke om vi kalte det 2a eller 2b da, men dette da den neste formelen vi har. Så har vi her x, vi skriver bare sånn, med en bølge bin, og så np, og den generelle formelen da, for p av x lik x, lik nx ganger p opphøyd I x, min gange 1 minus p, n minus x. Dette formelen hvor n lik antall forsøk, antall straffer, x lik antall suksess. Hvor mange straffer som går inn. Dette
Dette situasjonen. Og da ser vi at dette her jo nøyaktig det som vi ser på i øving 3. Ja, skal ikke ha løsninger, vi går kanskje gå på oppgaver. For her har vi igjen, da tar vi at x i antall mål Tufte skårer i løpet av en fotballkamp. Og så ser vi det at i stedet for å se på sannsynligheten for et skårende mål, et gitt antall mål i en kamp, så ser vi denne gangen på sannsynligheten for at en sjanse går i mål. Basert på historiske data så vet de at, la oss si da, at hvis de har en sjanse, for det at fotballspillere definerer en sjanse. At det var en sjanse. Og det spesielle kriterier til det. Og hva sannsynligheten for at de greier å omsette sjansen til mål? Jo, la oss si at det 20% da. For at en sjanse ikke så stor sjanse som en straffe. Straffe har litt andre rata da. Men la oss si at det en vanlig sjanse innen fotball, så sier vi at det 20% sjanse for at de skårer. For enkelhets skyld så antar vi at Tufte produserer 10 målsjanser i løpet av en kamp. Og der kommer forsøket av eksperimentet inn i bildet. Så eksperimentet her at han greier å produsere 10 målsjanser, og det 20% sannsynlighet for at en gitt målsjans går i mål. Vi antar at målsjansen uavhengig. Hurra! Det ser bra ut. Og da ser vi, forklar hvorfor x binomisk fordelt. Da må vi forklare det og begrunne utifra de 4 kriteriene som vi da listet opp i forrige time. Og da skal vi regne ut e av x og variansen og sånne ting. Og det det vi skal gjøre nå, for det jeg har lyst til da, vise en ting for dere her, skal vi se. Der, så kan dere trenger ikke å slå opp, vi skal slå opp for dere. Men jeg skal bare vise dere en oversikt som jeg synes er bra selv da. Hvis dere ser her nå, så ser dere det at vi har minst 4 formler som vi skal lære om her nå. La oss nå se på den vi har lært om først, binomisk. En binomisk det at vi har bare en forsøk, mens Bernoulli den karen da vi bare har en lik en forsøk. Så hvis dere vil, så kan dere slå opp der og skrive en lik en om dere vil. Og da ser vi at denne den har bare en parameter. For det bare skulle se parameteren, mens denne her har 2. For da må vi, det både N og P, ser dere. Det både N og P. Og da ser vi at dette formelen. Og så skal vi nå utlede ganske snart at forventningen til den der, bare gitt ved en formel. Det betyr i motsetning til det vi gjorde i forrige øving. For når vi regnet ut forventet antall mål som Tufte skårte, så gjorde vi det på følgende måte i øving 2. Skal vi se, vi må bare finne den da. Øving 2, løsning 2, hvor den her? Der. Da gjorde vi det på følgende måte. Når vi skal regne ut forventet antall, da gjør vi sånn. Verdi ganger vekt, verdi ganger vekt. Og det er jo ganske mye arbeid kan være. Og da fant vi ut i forrige øving at forventet antall mål 2,6. Men nå skal vi gjøre det annerledes. Nå ser vi da at dersom vi har en matematisk modell for det her, da vet vi at det en formel for forventninger som n ganger p, som vi nå om 2 minutter skal utlede. Så da ser du fordeler og ulemper med det matematiske, det at forventningsverdien bare n ganger p. Der du har 10 forsøk, og det 20% sannsynlighet for at du omsetter sjansen din til mål. Slik at hvis vi da ser på løsningen til akkurat den der, da ser vi det at forventning her, at her forventer de å score 2 mål i løpet av en kamp. Når vi har denne modellen og de tallene som vi her opererer med, 20%. Og da ser du at det blir mye enklere når vi har matematiske modeller å regne ut forventning. Det blir enklere å regne ut også variansen, for at du ser at der nede så har vi da et uttrykk for variansen. Hør så, om vi bare greier å få til. Ja, du ser at den er litt bak der, jeg greier ikke å få vekk den karen her. Der kommer den. Da ser du at dette et uttrykk for variansen, og dere ser at for alle uttrykker, matematiske uttrykker, så har vi et uttrykk for forventning, og vi har et uttrykk for varians. Og det dem vi skal utlede nå for hver enkelt av dem. Så dere ser at det samme problem, men 2 forskjellige tilnærmelser til problemet. Da tar vi oss en minipause fra nå.